årets visepris går til Jørn Simen Øverli. Vær så god, Jørn. For deg og Vysotskij. Jeg hadde aldri trodd at vi skulle treffes på denne måten her. Jeg må si at det har vært et stort privilegium å få jobbe med sangene til Russlands store sønn, Vladimir Vysotskij, og gjøre våre versjoner av det. Og så vil arrangør og pianist Wapinski, Zbigniew Wapinski fra Warszawa, og jeg takker alle østeuropere som har lært, i hvert fall meg i første rekke, hva de sangene vi synger egentlig handler om. Og så takk til Kirkelig Kulturverksted og hele gjengen der for at de satsa på dette prosjektet. Tusen takk!